Hyggeligt. Takk for invitasjonen. Mitt navn er altså Kjell Skartveit, og jeg har arbeidet i flere år med dette temaet her. Ikke bare om kjønn og seksualitet i skolen, men i hvordan samfunnet vårt og lovgivning har blitt stadig sterkere påvirket av en teori, en radikal kjønnsteori, som vi sjelden snakker høyt om konsekvensen av. Dette er noe som påvirker hele samfunnet, alt fra fengselsvesen til skoler og sykehus. Overalt så påvirker denne teorien. Vi skal i kveld snakke spesielt om det som skjer i skole og barnehage. Og det som skjer der, kort fortalt, er så dramatisk at hadde man hatt en offentlig samtale om dette, så tror jeg nesten hadde vært demonstrasjonstog. Altså det er, for dette her er, ja, det er meg en gåte at det ikke er en offentlig diskusjon om dette. Og så skal vi først ta en liten titt på hva er bakgrunnen for det som skjer. Altså, hva mener vi med radikal kjønnsteori? Og hva betyr det for oss? Vel, nå er kanskje skriften litt liten, men jeg skal ta og lese det høyt. I 2006 møttes der i Indonesia, i en liten by som heter Yogyakarta. Der møttes der en gruppe mennesker. Initiativet var fra huset da var leder av menneskerettighetsrådet i FN, men hun kunne ikke gjøre dette i FNs regi, så hun fikk med seg, eller hun ga ansvar til noen i FN, også noen LHBTI-aktivister og en del jurister som kalte seg eksperter på menneskerettigheter. Og der i Yogyakarta så utarbeidet de 30 prinsipper. 30 prinsipper om hvordan menneskerettighetene skulle forstås i vår tid. Og med det mente de hvordan menneskerettighetene nå skulle forstås med tanke på LHBTIQ-personer. LHBTIQ, det står for lesbiske, homofile, bifile, transpersoner, intersex og skjeve eller queer. De har nesten brukt opp hele alfabetet. Og det blir stadig flere bokstaver i der. Det de gjorde, det var at de omdefinerte menneskerettighetstanken. Fordi at LHBTI-grupper hadde lenge prøvd å få FN sitt menneskerettighetsråd, til å komme med noen resolusjoner knyttet til LHBTI-bevegelsen. Men det klarte de aldri å få til. Fordi i FN så er det mange konservative stater, spesielt fra Afrika og muslimske land. Og da tenkte de at da er det bedre å lage en tankebygning som stater kan vise til for å forsvare innføring av det som da kalles radikal kjønnsteori. Og de lagde da disse 30 prinsippene, og det som det innebærer, det er at de da definerer mennesket på nytt. Det er en helt ny virkelighetsforståelse som vokser fram, og som mennesket skal forstås i lys av. Mennesket er nå ikke et vesen med moral, for eksempel, knyttet til seksual og samliv og kjønn. Alt er tillatt så lenge folk samtykker, og kjønnet det er flytende. Det finnes ikke menn og kvinner lenger. Det er noe du definerer selv. Og all atferd som er forbindet med noe feminint og noe maskulint, det er nå et resultat av det som kalles for stereotypiske fordommer og holdninger knyttet til kjønn. Og det er et resultat av stort sett av patriarkalske strukturer, som de kaller det, altså at menn som har hatt makten, som har definert hvordan kvinner skal opptre. Og dette vil de da til livs. Det som da er viktig, det er at disse prinsippene, de vedtas da uten diskusjon av Stortinget i 2013, altså 7 år siden.
Et enstemmig storting. Det vedtas når den nye diskrimineringsloven som da kom i 2013 var oppe til avstemning. Og da står en del om dette faktisk i proposisjonen. Og det står at loven da bygger på Yogyakarta-prinsippene. Dette er noe. Disse prinsippene presenterte faktisk regjeringen Stoltenberg 14 dager etter at loven om kjønnsneutral ekteskapslov ble vedtatt sommeren 2008. Da presenterte de en handlingsplan. Og da stod det helt til slutt i denne handlingsplanen, som selvfølgelig ingen la merke til, og ikke så mange som leser sånne handlingsplaner, at Norge bygger sitt arbeid på dette, på Yogyakarta-prinsippene. Og vi skal se. Bare, vi skal ikke bruke masse tid på det, men det dere ser nå, det er kanskje det viktigste i hele kveld. Og vi kunne nesten ha avsluttet foredraget etter dette dere ser her. Fordi at hvis dere forstår konsekvensene av det, så kan dere utlede alt det som har skjedd de siste 12 årene. Fordi at da, som jeg sa, så var det 30 prinsipper. Og i prinsipp 2, så står det da at enhver har krav på alle menneskerettigheter uten diskriminering på grunn av seksuell orientering eller kjønnsidentitet. Og så høres jo det helt, det høres så fint ut, sant vel? For alle har jo krav på menneskerettigheter. Men så er spørsmålet, som de aldri stiller, i alle fall ikke i offentligheten, det er hvordan blir disse menneskerettighetene krenket for LHBTIQ-bevegelsen? Jo, de ble krenket hvis vi sier at de ikke får leve sine liv slik de vil. Altså hvis de ikke får lov til å gifte seg med en eller to eller tre eller fire, så krenker vi deres menneskerettigheter. Hvis vi sier at barn trenger en far, så krenker vi deres menneskerettigheter. Hvis vi sier at det finnes menn og kvinner, biologisk, hvis vi sier det, så er det et uttrykk for den undertrykkelsen som menneskerettigheten var ment å bekjempe. Altså, de hevde da at når vi fikk menneskerettigheten i 1948, så var de også meint å beskytte, altså LHBTI-bevegelsen, mener de. Og dette har da glidd i øynene. Og så skal vi se hva de da mener. Og hvis vi ser på hva stater skal gjøre, altså det er da 30, de vedtok 30 prinsipper. Under hvert prinsipp så hadde de da en utledning av hvordan statene som da sa ja til disse prinsippene, skulle arbeide og hva som var målene. Og hvis vi ser, stater skal derfor arbeide aktivt for å fjerne ideen om en moralsk overlegen seksual- og samlivsetikk. Les den setningen en gang til for deg selv. Altså, en stat, den norske stat, skal aktivt arbeide for å fjerne ideen om en moralsk overlegen seksual- og samlivsetikk. Forstår dere konsekvensen av det? Det var et samlet storting som gikk inn, KrF inkludert, i 2013. Ingen sa et pip. Det betyr også at dere kan utlede, at dere kan forstå en hver lovgivning etter 2008 med utgangspunkt i det. Og det som da står unna, at Staten Norge skal iverksette alle passende tiltak, og i læreplaner, det er det som er tema for oss, for å eliminere fordommer, diskriminerende holdninger eller atferd som er relatert til ideen om underlegen eller overlegenhet, knyttet til seksuell orientering, kjønnsidentitet eller kjønnsuttrykk. Altså, og da er det viktig å vite hva de forstår med diskriminerende holdninger. En diskriminerende holdning her er en idé om at det er noe som er rett og galt. Diskriminering er ikke nødvendigvis at du ansetter en heterofil fremfor en homofil. Det er det minste problemet her. Det er altså selve ideen, det å forkynne og mene at det finnes noe som er rett og galt. Enten i barnehage, skole eller andre steder. Det er diskriminerende, og det skal staten gjøre alt for å få vekk. For det er, altså, det er altså en idé dette her om underlegenhet og overlegenhet knyttet til seksuell orientering, kjønnsidentitet eller kjønnsuttrykk.
Det som da viktig, det at Yogyakarta-prinsippene, de introduserte da begrepene kjønnsidentitet og seksuell orientering. Husk det, det viktig. De to begrepene, de forutsetter kjønnsidentitet, det betyr at vi forstår mennesket som et vesen som er helt flytende med tanke på kjønn. Altså at hvis jeg sier nå at jeg er en dame, så er jeg en dame. Altså det er ikke bare noe at jeg oppfatter meg selv, men jeg er det. Det er norsk lovgivning per i dag. Og hvis en mann, eller hvis en dame sier at du er en mann, hvis du nå sier at du er en mann, så er du en mann, og du har krav på å bli behandlet som en mann. Du kan si at du er en dame i morgen, og da skal du bli behandlet som en dame. Det er norsk, det er norsk lovgivning per i dag. Og det skal da undervise seg for skoler og i barnehager. Seksuell orientering, det betyr at mennesket forutsettes å orientere seg flytende hele veien. At du en dag orienterer deg, altså synes det er topp med damer, neste dag så synes du det er helt topp å gå til sex med menn. Og dagen etterpå der igjen så har du begge deler på en gang. Alt er greit så lenge alle samtykker. Det lærer norske barn på norske skoler i dag, men det skal vi komme tilbake til. Og da, det som er viktig da, bare som en liten digresjon, så har dere kanskje fått med dere at det er en mulig endring i straffeloven på gang. Paragraf 185. Det var en høring nå tidligere i høst. Da ønsker regjeringen å inkludere de to begrepene, kjønnsidentitet og seksuell orientering, i paragraf 185. Og det betyr at det blir straffbart, og det blir regnet som hatefullt, og gå imot den virkeligheten som disse innebærer. Det er det som er viktig. Altså, hvis du sier at det er feil, hvis jeg sier at du er en dame, det er bare tull. Hvis du sier at du er en mann, så er du en psykiatrisk pasient. Hvis du vil ha skåret av deg brystene, som de gjør på svenske sykehus hver eneste dag i dag, så gjør de det på jenter. Og de skjer av tisten på guttene. De begynner med dette, med hormonbehandling fra de 11 år. Hvis du gjør det, så hvis jeg sier at du er en psykiatrisk pasient, så er jeg hatefull. Ja. Dette her var vitenskap helt frem til for et par år siden, så var det alminnelig vitenskap. Og innenfor psykiatrien at det var en psykiatrisk lidelse, dersom du gikk og mente at du skulle skjære av deg kroppen, fordi at du mente at det var noe galt med deg. Ikke nå lenger. Dette her innebærer da, som det er det vi har sagt egentlig allerede, for dette her får altså konsekvenser. Store konsekvenser for det som skjer i norsk skole. Hvis jeg heller står litt sånn. Skoler og barnehager som arbeider med mål om at ingen barn har en forestilling om et etisk... Jeg tror heller jeg tar en sånn. Jeg er ikke så glad i å stå stille helt. Altså. Og dette er de forpliktet til. Og skoler og barnehager må lære barn at de selv må bestemme om de er gutt eller jenter. Eller noe helt annet, det vil si flytende kjønnsidentitet. Og skoler og barnehager må lære barn at det ikke er noe som er typisk for gutter eller jenter. Det er så det de kaller for kjønnsstereotypiske forestillinger. Det må vekk. Viktige mål for staten, altså... Jeg pleier å si at det er to dimensjoner her, som staten aktivt mener at må skje i skolen. Den ene dimensjonen handler da altså om etikk. Den andre handler om det vi kan kalle for virkelighetsforståelse. Hva er sant? Og finnes det noe som er sant? Den store revolusjonen med kristentroen, når den kom, var at vi kunne se at det finnes noe som er sant. Ikke så mye klar over det, men kristendom og jødedom er den eneste religionen, den eneste kulturen, der noe er sant. Og det er, altså, det står i hebreerne, Gud kan ikke lyge, sant vel? Og det er uhyre viktig. Og med sannheten så kommer fornuften. Og når vi forlater sannheten, når vi forlater kristendommen, så forlater vi også fornuften.
For det, det som skjer i norsk samfunn i dag, det er en total forkastelse av tradisjonell fornuft. Og det er det som er, det lærer vi nå noen våre barn på skolen. De skal selv definere altså, hva som er sant for de, det som er sant for de, det skal alle andre respektere. Også da etikken knyttet til kjønn, seksualitet og samliv, den må da bort. Altså de skal ikke ha altså, en forståelse av at Norge er riktig og godt. Dette har ikke betydd, dette har betydning for langt mer enn bare barnehage og skole. Det har betydning for akademia og for, altså, på universiteter og høyskoler. Store problemer i mange fag. Så, i land som Sverige så har det kommet enda lenger. Og disse kravene da, de bekreftes altså på stadig flere områder. Vi har læreplaner altså for grunn- og videregående skole, som vi skal komme inn på. Diskrimineringslovgivning, der også skolen har blitt nevnt. I den nye diskrimineringsloven i 2017, så ble skole og familie inkludert. Og handlingsplaner for barnehager. Og det som da er viktig å presisere, fordi det er sikkert noen av dere også som har vært med på, kanskje på å protestere mot det de oppfatter som rosa kompetanse. Det er mange som snakker om at vi må slutte, vi må få vekk besøken av rosa kompetanse til skolene. Det er, jeg beklager, men det er ikke nødvendig. Altså, det er ikke det problemet ligger. Problemet ligger i, altså, i de vanlige læreplanene. Rosa kompetanse, det er besøk en gang det. Det er ikke de som er problemet. Det er hele, altså, hele grunnlaget for den norske skole per i dag. Som jeg sa, etter den nye diskrimineringsloven ble vedtatt i 2017, så er skolen inkludert altså, i et dypere og langt mer omfattende perspektiv enn tidligere. Barnehagen, altså, fordelen til barnehagen er at de har ikke læreplaner knyttet til fag. De har en rammeplan som vi skal se litt på. Og det betyr at barnehagene har ofte en, de kan si, velge det vekk. Det er mye opp til styrer, eller til styreren, altså hva, som regel hun da vil. Mens nå, det er en barnehage, jeg leste om for ikke så lenge tiden, en barnehage på Østlandet, de kjørte fullstendig pride, altså det var, ja. Og lærte ungene at det, alt er lov. Men målet da, hvis vi ser, fra regjeringens handlingsplan som kom da i 2016 og som har hjulpet frem til nå så står det at barn skal oppdras altså til seg selv til å se seg selv og omgivelsene gjennom brillene da, til radikal kjønnsteori og at barnehagen bør formidle at det er mange måter å være familie på og det, der, det dette her igjen, dette vakre ordet om at du skal diskriminere alle synes det høres så fint ut men poenget er at hvis du ikke skal diskriminere, så må du si at alt er like greit. Og da må du formidle det til barn hver dag, at det finnes ikke noe som er sant. Alt er like greit. Og det er viktig å være klar over, det står altså, at barn kan bryte med kjønnsnormer. Og det er sånn, der er noen aktivister her som går rundt og tror at unger tenker akkurat likt som voksne aktivister. Og det er et stort problem, for dette her vil de overføre på barnehagene. Og så at det som regjeringen sier at noen barn kan ha, altså det er viktig å være klar at noen barn kan ha en annen kjønnsidentitet. Nei, barn har ikke det. Men hvis du forteller dem nok ganger at de skal definere seg selv, så kan de faktisk begynne altså, å tvile på sin egen identitet. Og det er det som skjer. Og så skal barnehagene i dag utvikle barnas toleranse for mangfold. Og det er jo også et vakkert begrepp, sant vel? Toleranse og mangfold, oi, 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 det er så kjekt og fint. Det igjen, det betyr det at du skal bryte ned alle forsvarsmekanismer mot forskjellighet som faktisk ikke nødvendigvis er så hyggelig. Så hvis du, det betyr at du skal lære deg at det er helt i orden med polygami. Flerkoneri er fint og flott, for det er en del av mangfoldet. Men vi synes egentlig ikke det. Fra, her er det litt mye tekst på akkurat den. Men det er litt viktig bare at å lese. Dette er fra rammeplan for i dag. Hvis vi går inn på UDIR, altså utdanningsdirektorat sin sider, så er det det som står. Og der står det da at barnehagen skal nå altså, fremme likeverd
Likestilling uavhengig av kjønn, funksjonsevne, seksuell orientering, kjønnsidentitet og kjønnsuttrykk, etnisitet osv. Barnehagen skal motvirke alle former for diskriminering og fremme nestekjærlighet. Og du verden, ja. Igjen. Hvem imot nestekjærlighet, dere? Opp med hånd, dere som imot nestekjærligheten. Nei, det det ingen som tør, for vi jo kristne, er vi ikke det? Jo, og alle kristne, vi forpliktet til å stå for nestekjærlighet, og da vi da plutselig forpliktet til å stå for en politikk som lærer ungene at det er at de skal definere seg selv som gutt eller jenter selv, og at alle samlingsformer liker greie. Det er en, de har okkupert alle begrepene, de gode begrepene fra kristentro, den har de okkupert, altså de tatt de til, gjort de til sine egne, som gjør at det er fryktelig vanskelig å argumentere mot. Fordi at når det står at barnehagen skal motvirke alle former for diskriminering, så betyr det at barnehagen skal motvirke enhver idé. Husk, hva var det den første, det jeg viste helt til å begynne med i foredraget, prinsipp 2 fra Yogyakarta-prinsippene. Husker dere den? Ja. Jeg kunne gå tilbake. Husk på den, så kan vi gå tilbake og se hva de vedtok i 2013 uten at vi... Der. Ser dere? Staten Norge skal arbeide aktivt for å fjerne ideen om en moralsk overlegen seksual- og samlivsetikk. Fant det? Det vedtok Stortinget. Og så ser vi hva de da gjør i barnehagene i dag. Skal motvirke alle former for diskriminering og på grunn av dette. Og de skal da opparbeide sin toleranse for alt som er, nærmest er muligt. Og barnehagen skal bygge sin virksomhet på prinsipper om likestilling og ikke-diskriminering, og bidra til at barna møter og skaper et likestilt samfunn. Et likestilt samfunn, altså ingen idé om noe som er rett eller galt. Alle skal ha like mulighet til å bli sett, hørt og oppmuntret til å delta i fellesskap i alle aktiviteter i barnehagen. Og den siste, den er ganske vemmelige. Personalet må reflektere over sine egne holdninger for best mulig å kunne formidle og fremme likeverd og likestilling. Ja, tror dere at det er plass for tradisjonelt kristne mennesker i en sånn barnehage? Nei. Men igjen, i barnehagen så er det mye opp til styreren. Vi har ikke enda et politi som går rundt i barnehagen og sjekker at de driver etter dette her. Men det skjer jo i skolen. Og det er det vi skal se på nå, altså hva med skolen? I norsk skole så skjedde dette til en viss grad allerede i 2008. Da fikk vi en handlingsplan. Som sa hva som var målet. Og da stod det at seksuell orientering skulle omtales under flere kompetansemål. Du skulle undervises om seksuell orientering allerede på 1. til 4. årstrinn, og senest på 4. årstrinn om familier der foreldre har samme kjønn. Det vil si at de skal lære seg opp til at det homofile ekteskapet er like naturlig som alt annet, før du er 8-9 år gamle. Og begrepsbruken skulle endres for å synliggjøre variasjoner i seksuell orientering og kjønnsidentitet. Og dette her, dette har skjedd, og det fører til at unger som har vokst opp i norsk skole, de er helt fortrolige med disse begrepene. Og i samfunnsfag så skal du etter 4. trinn, frem til nå da, ha et samtale knyttet til seksualitet, grensesetting. Det høres fint ut, men det handler om at du skal akseptere alt, så lenge de alle er med på det. Og ja, vi kan gå litt videre på 7. trinn, så har vi hatt om, i løpet av barnehagen, så skal, ikke barnehagen, barneskolen, så skal barn da ha hatt en samtale om kjærlighet og respekt, variasjon i seksuell orientering og samliv og familie, og diskutere konsekvenser av manglende respekt for ulikskap. Og da er det, hva betyr dette? Jo, de skal læres opp til at hvis vi ikke har respekt for ulikhetene, så er vi, har vi fordommer og diskriminerer og undertrykker, og det er negativt. I naturfag, skulle de da, etter 7. trinn, altså i løpet av barneskolen, så
ska då skulle barn allerede så tidlig som fra 2013 ble det innført stort sett dette her, har en forståelse av at barn identifiserer seg, altså har en evne til å også definere sitt eget kjønn. Og dette ble gjort aktivt. Men det store kommer nå ifra høsten. Nå ifra høsten så er det enda mer. Nå har vi fått en ny læreplan som kalles for fagfornyelsen. Og i den så forsterkes den radikale kjønnsteorien. Og det som er, vi skal gå bare litt igjennom også her i enkelte fag, hvordan det bekreftes. Etter fjerde trinn, hvor gamle er elevene da? 10 år? Ja. Før de er 10 år gamle, så skal altså norske barn ha hatt samtale på skolen om likheter og ulikheter mellom kjønnene, om kjønnsidentitet og menneskets reproduksjon. Altså at kjønnsidentiteten, altså begrepet kjønnsidentitet, det betyr at de mener at den er flytende. For kjønnsidentitet, altså du trengte ikke brukt det begrepet hvis du hadde ment at de skulle snakke om det å være gutter og jenter. Det er ikke det som er poenget her. Det er flytende kjønnsidentitet. Altså etter fjerde trinn. Og dette her er slitsomt for unger, det er slitsomt for foreldre som er i opposisjon, selvfølgelig. Fordi at du får ingen. Altså dette gjennomsyrer bøkene, lærebøker, alt i sammen. I samfunnsfag, etter andre trinn, da er de 6-7 år, så skal elevene, ungene, kunne beskrive og gi døme, altså på mangfold i Norge med vekt på ulike familieformer. Ja. Altså de skal oppleves å se det positive i ulike familieformer. Og ha samtaler om kjensler, kropp, kjønn og seksualitet, og hvordan sine egne og andre sine grenser kan uttrykkes og respekteres etter andre trinn. Det er så sexfiksert at det er, du vet ikke helt hvor du skal begynne henne. Og etter fjerde trinn, så skal du drøfte og kan gjøre om grenser blir brutne og ha samtale om identitet, mangfold og fellesskap. Og reflektere over hvordan det kan oppleves å ikke være en del av dette fellesskapet. Altså, dette fellesskapet, det er da definert nå som et inkluderende fellesskap der alle skal være. Og de da som ekskluderer noen av fellesskapet, det er de som mener at det er noe rett og galt. Så hvis du da mener at det er noe som er sant knyttet til menneskets seksualitet, så ekskluderer du noen ut av fellesskapet, så skyver du noe ut av fellesskapet. Og det er det våre elever skal oppleres til å drøfte hvordan det er. Og etter syvende trinn, så skal elever kunne drøfte hva likeverd og likestilling har å si for et demokrati, og utvikle forslag til hvordan de kan motarbeide fordommer, rasisme og diskriminering. Altså, elevene skal da helst lære hva skal vi gjøre med disse fæle kristne, for det er stort sett kristne vi snakker om. Og så viser de, når de kommer på ungdomsskolen, så viser de også helst da et program eller to om homoterapi. Det er ikke helt uvanligt. For å vise spesielt hvor fæle de kristne er. Etter syvende trinn altså, i samfunnsfag, altså, når de er ferdige med barneskolen, så skal de da reflektere over variasjoner i identiteter, seksuell orientering og kjønnsuttrykk, og egne og andre sine grenser knyttet til kjensler, kropp, kjønn og seksualitet. Som dere ser, det vil ingen ende ta, og det samme gjelder i KRLE. Og etter fjerde trinn, så skal de da ha en samtale om hva menneskeverd, respekt og toleranse betyr, og hva det innebærer for hvordan vi lever sammen. Og det er jo igjen, det høres så vakkert ut. Problemet er, som vi skal komme tilbake med litt og sånn, det er hva de oppfatter som disse menneskerettighetene, og hva som definerer menneskeverdet. Og beskriver det også samtaler og ulike måter å leve sammen på i familie og samfunn. Jeg skal ikke, dere har på en måte skjønt tegningen, det gjennomsyrer fagene så grundigt.
at det er ingen, altså de som tror at de da kan ta elever eller sine barn ut bare de får besøk av Ås og kompetanse, det er fornyttes altså, for det er jo bare på en måte en liten dråpe i havet. I den norske skolen så har vi noe som kalles en overordnet læreplan. Den overordnet læreplanen, den forteller noe om hva som skal prege all undervisning. Og det er mange ting, mange elementer. Blant annet så står det at elevene skal blant annet læres opp til å beskytte menneskerettighetene, også til sine medelever. Og denne menneskerettighetstanken, den skal da gjennomsyre alle fag. Det som da er interessant, det er at de intervjuet en professor med Universitetet i Oslo om akkurat dette, og hun synes dette var så strålende. Og mens hun forteller hva dette betyr, så veier det da et regnbueflagg i mange sekunder bak hun, og der hun forklarer at vi skal respektere eller forsvare menneskerettighetene. Altså, menneskerettighetene defineres nå ut fra regnbueflagget. Altså, de Jakarta-prinsippene som har okkupert regnbuen, og det er de prinsippene norske elever skal forsvare. Og så, om dette ikke var nok, det er alltid noen grupper utenfor som vil ha mer. Og før jul, så satte, eller i 2019, så satte regjeringen ned en gruppe for å komme med forslag til hvordan skolen skulle utvikle seg i fremtiden. Og da produserer sånne grupper, de produserer ofte NOU, altså en offentlig utredning. Og denne her heter jenterom, gutterom og mulighetsrom. Og hvis dere husker tilbake til før jul i fjor, når partiene Venstre og MDG og Arbeiderpartiet, de kom blant annet med forslag om dette begrepet normkritikk, altså at elevene skulle lære seg opp til å være normkritiske. I denne NOU-en så er det begrepet normkritikk er nevnt 147 ganger. Det er ganske, altså hvis du går inn på sånne offentlige dokumenter, så kan du søke i de, og da kan du, så får du opp hvor mange ganger det er nevnt. Disse vil gå enda lenger enn det, til og med det som er nevnt allerede. Og som det står, norsk og svensk forskning poengterer blant annet at skolen er en heterofabrikk. Altså at de mener det ennå, at de reproduserer forestillingen om at menn og kvinner er de som lever sammen. Og det er galt. Og at skolens styringsdokumenter, læremidler, undervisning og sosiale aktiviteter underbygger og styrker en heterofil livsstil, altså menn og kvinner. Og det kan de jo ikke ha noe av. Det heteronormative støttes ytterligere av en tradisjonell klar maktposisjon, der alternativ seksualitet og livsformer har blitt sett på som noe utenom normen og mindre akseptert. Altså, når noe er utenom normen, så er det fordi at vi har ment det rett galt, sant vel? Men det vil ha vekk alle normer som sier at noe er sant eller rett og galt. Det skal vekk. Det er et problem. Altså, det skal være normkritisk. Og hvordan kan de blant annet løse dette? Jo, dette skjer for eksempel ved at skolen gir... hvordan kan de endre det? Jo, dette skjer for eksempel ved at skolen gir undervisning i heterofil seksuell praksis, men ikke i homofil seksuell praksis. I stedet må eleven ta stilling for at de mener om homofile og hvilke rettigheter homofile skal ha i samfunnet. Den som underviser må åpne for at seksualitet dekker mer enn det reproduktive, heterofile samleie. Undervisningen må utfordre stereotype kjønnsroller, tokjønnsmodellen, liksom. Det er sånn. Er det en modell? Eller er det biologisk sannhet? Det er sånn, ja. Og samfunnsheteronorm. I stedet bør undervisningen understreke at god seksuell helse åpner for et mangfold av praksiser, tenningsmønster og nytelser. Det ønsker denne gruppen. Og det som, sånne NOU-er har en tendens til å bli i virkelighet, fordi at de blir brukt i fremtidig lovgivning som et grunnlag for, ja. Bare et, ja, den kan jeg trenger ikke, for det blir så. samtidig, det som da er farligt med dette her, det er altså at man har en opplæringslov som sier, opplæringsloven 9a, at skolen skal ha null toleranse mot krenking som mobbing, vold, diskriminering og trakassering. Og så er spørsmålet,
eller ja, hvis en hver påstand om noe som er rett og galt blir sett på som diskriminering eller trakassering, hvor er du da henne? For det er det de mener. Jo, skolen skal arbeide kontinuerlig og systematisk for å fremme helse, miljø og tryggleiken til elevene. Poenget, hva er trygghet? Jeg vet ikke om dere har fått med dere historien eller til Jens Fredrik Brenne, han som ble ansatt som studentprest ved NLA i Oslo. Der er det lærerstudenter som mener at de ikke kan oppsøke han, fordi at de føler seg utrygge med han, for han er konservativ. Han opptrådte som prest i dette homoterapiprogrammet som VG lagde. Altså, hans blotte tilstedeværelse og, at studentene vet at han er konservativ, er nok til at de blir utrygge. Og at de mener at det er diskriminering bare at han er der med sine holdninger. Fordi at de, som de sier, og det var veldig interessant, de sa til Vårt Land, avisen Vårt Land, at de som lærere, som lærerstudenter, de skulle jo gå ut i en skole der det skulle være ingen diskriminering og full åpenhet for alt, sant vel? De har forstått hva de skal gjøre. Og de forstår da at den blotte tilstedeværelsen av en konservativ prest, det er noe de ikke tåler. Og til slutt, altså, som vi da kan ha en diskusjon på etterpå, det er altså hvordan skal vi møte disse utfordringene, for disse her er formidable. Jeg leste i sommer en bok av en amerikansk prest som skrev om dette her, om da ut fra amerikanske forhold, og han var veldig klar. Vi må ta alle barn altså, ut fra den offentlige skolen, fordi at det trykket i den offentlige skolen også i USA er så sterkt at ingen barn vil overleve altså, som kristne i den typen system. Altså, fordi at det er en skole, som du også har i Norge, som har et mål, et aktivt mål, og det er å ta kristendommen fra dem. Ja. Det har vi ikke hatt før. Altså, dette her er reindyrka, altså, hva skal jeg kalle det? Altså, eller et målrettet angrep på barn for å få dem til å vekke all tro på en guddommelig sannhet, både om etikk og om hvordan de forstår seg selv som mennesker. Så de kristne skolene kommer til å bety mer enn vi aner altså, i fremtiden, så lenge vi får opp til å beholde dem. Det var det jeg hadde. Bare se om jeg, ja, det holdt meg innenfor tidsfristen nå, så det var ikke verst. Da tar vi noen minutter pause.